Vi i Bilpleiekongen er en stor gruppe mennesker med høy kompetanse på mange ulike kjøretøy. Bobil er et av kjøretøyene vi har den aller beste kompetansen på. Selv har jeg kjørt bobil i veldig mange år, og med gjennomsnittlig 150 døgn i året. Over 10 år har jeg 1500 døgn å skisse med 20 til 25 000 kilometer kjørt i året gjennom hele Europa. Det kombinert med min lidenskap for bilpleie har gjort at jeg er eksperten på å ta vare på bobil både utvendig og innvendig. Og fag i bobil, det handler om så mye mer enn bare bilpleie av en vanlig bil. Det handler om tanker, det handler om folier, akrylvinduer, plast, plastikk, rør, understell og mange elementer vi skal ta hensyn til, som man kanskje ikke tenker over hvis man driver med ren bilpleie i form av en tradisjonell bil. Denne videoen skal handle om å fylle vann på bobil, og det høres kanskje ikke ut som en vitenskap, og det er det jo selvfølgelig heller ikke. Men jeg skal gi deg et par tips, et tips som er veldig viktig i det å fylle vann og ha vann på bobilen sin. Vi i Bilpleiekongen, vi selger et produkt som gjør at vannet ditt holder seg friskt over tid. Tabletter til å ha i vannet, det sørger for at ikke det gror alger i vannet ditt, som setter en bismak på vannet. Det er ikke farlig å drikke vann med alger i, men det smaker forferdelig, og det er ikke noe komfortabelt. Tablettene gjør at ikke det gror alger i vannet, og det tar også vare på tanken din over tid, slik at ikke du får denne slimhinna i tanken. En annen veldig viktig ting med tabletter er at den tar liv av alle form for bakterier. Så hvis du er uheldig å få bakterier i vannet ditt, så er disse tablettene med å drepe dem, slik at ikke du blir dårlig når du får vann i munnen, for eksempel ved tannpuss eller når du drikker vannet. Jeg anbefaler jo alltid å fylle vann på bobil med egen slange. Ha med en egen hageslange i bobilen når du er på tur, og bruk den i alle tilfeller. Men å ha tablettene som en ekstra sikkerhet, det anbefaler jeg også ved hver gang du fyller vann. Hvor mange tabletter du skal, det står på pakningen, for det er helt utifra hvor stor tank du har, og hvor mye vann du ønsker å fylle. Så nå jeg da fyller vann på min bobil, så tar jeg av naturlig nok vannlokket. Jeg har i tablettene, som jeg allerede har hatt i her, vanntallet står på eska, eller på boksen. Putter de bare rett og slett godt inn i røret, så tar jeg på fyllelokket mitt, setter det på, og så kobler jeg på vannslangen, og da blir tablettene spilt ned i vannet og løser seg opp der. Og når jeg da kjører litt, så blander disse tablettene seg godt i vannet, og sørger for at vannet holder seg friskt og fint over tid. Ta vare på bobilen din, dette produktet og mange andre sanitære produkter som gjør bobiltilværelsen din litt bedre langs veien, det finner du på bilpleiekongen.no. Du, nå er det din tur. Lykke til!